Bli med på festen. Hiv på deg dressen. 17. mai. Henna i vær for 17. mai. Hopp opp og ned i her. 17. mai. Glem aldri hvorfor. 17. mai. Hva det er godt for. 17. mai. Rop det ut som i Eidsvolls haller. Enig og tro til Dovre faller. Fortell om Norges historie, om grunnlovsmennene og alt det de gjorde. De satte seg sammen alle 112 og laget lov for Norge her på Eidsvoll. I 400 år ble vi ledet av dansker, så tapte vi en krig, og det skapte vansker. Kielfrøen ga oss til Sverige som en pakke, for Norge var det bare å bukke og takke. Men nei! Noen menn i 1814, dette et år av den særlige sorten. Da får det være nok, ikke sitt der og sov. Nei! La oss til å lage vår egen lov. Ja! Bli med på festen. 17. mai. Hypp på adressen. 17. mai. Henna i vær for 17. mai. Hvorfor? 17. mai. Hva det er godt for? 17. mai. Rup det ut som i Eidsvolls haller. Enig og tro til Dovre faller. Hva det er godt for? 17. mai. Rup det ut som i Eidsvolls haller. Enig og tro til.